President, regjeringen Solberg fikk fornyet tillit ved valget. Det betyr at folk fornøyd med hvordan landet styres. Høyre, Fremskrittspartiet, Venstre og Kristelig Folkeparti har levert. Vi har vist vilje og evne til å modernisere offentlig sektor og gjennomføre nødvendige reformer. Flertallet av velgerne ville ikke ha en annen retning i politikken. De ville ha Erna Solberg som statsminister. Høyre opptatt av trygghet og forutsigbarhet. Vi vil fortsette med en politikk som tar ansvar for helheten, føre en ansvarlig økonomisk politikk som sikrer konkurransekraften, legger til rette for høy sysselsetting og en bærekraftig velferd. Vi har fire krevende år bak oss, med et stort fall i oljeprisen, med påfølgende høy arbeidsledighet i oljenæringen og en historisk høy tilstrømning av flyktninger og migranter. Tiltakene som regjeringen satte inn har gitt resultater. Optimismen nå heldigvis tilbake i norsk økonomi, ledigheten på vei ned og veksten på vei opp. President, flere har tatt til orde i løpet av denne debatten for den store utfordringen vi har i dagens Norge ved at alt for mange i yrkesaktiv alder står utenfor arbeidslivet. Det må vi jobbe bedre med. Alle som kan jobbe må få mulighet og hjelp til å komme i jobb. Høyre vil at trygdeordningene blir mer arbeidsrettet slik at flere kommer inn i arbeidslivet. De som for syke til å arbeide skal selvsagt ikke presses i jobb. De skal oppleve en god inntektssikring i form av uføretrygd. Men det mange som mottar trygd som ønsker å ta i bruk arbeidsevnen de har. Alle trenger ikke jobbe 100%. Det kan også hende at noen trenger omskolering til et annet yrke som gjør at det går an å komme i jobb igjen. President, jeg spesielt opptatt av alle de unge som faller utenfor arbeidslivet. Jeg var på besøk hos Ung i jobb i Bærum for et par måneder siden. Det et samarbeidstiltak mellom Bærum kommune, Akershus fylkeskommune og NAV i Asker og Bærum. Her kan unge arbeidsledige komme innom helt uanmeldt og snakke med gode rådgivere som hjelper og bistår ungdom som ikke har noe å gjøre. Prosjektet kan vise kjempegode resultater. De lykkes med å få 70% av ungdommene ut i lønnet arbeid. Av disse det 16% som kombinerer jobb og utdanning. Det var fantastisk å snakke med ungdommer som strålte fordi de endelig hadde kommet til jobb og opplevde at det var bruk for dem. Det viktig å ta i bruk alle gode krefter og sette inn tiltak tidlig, slik at ungdom som strever med å få et fotfest i arbeidslivet ikke mister motivasjonen og gir opp. Et samarbeid mellom kommunen, fylke og NAV, slik som Ung i jobb i Bærum, et forbildelig eksempel som andre bør lære av. Slike tiltak heier Høyre og regjeringen på. Takk.